hvem jeg er. Og jeg er Tormod Lie. Har bodd på trass opp i ja, hele livet mitt. Setta på litt lys her, da. Ja. Kan vi gå inn her, da, først? Jeg bor jo egentlig et museum, jeg. Få si det sånn. Og det er greit nok. Så når den er alene. Vi hadde det fint i oppveksten her, altså. Det var fred og kjærlighet. Jeg sier det sånn, jeg. Og det håper jeg unga rundt her i dag får oppleve akkurat det samme som meg sjøl. Brødrene mine gifta seg jo etter hvert. Det gjorde ikke jeg, for jeg hadde ikke noe kjæreste. Og jeg bodde her og hjalp mor og far. Så det er modellbåter overalt her, og modellfly. Den har jeg prøvd i badekaret. Det er våre unger som leker med båter, er det ikke sånn? Men det er ikke riktig sagt det, altså. Jeg er sånn nostalgiker. Jeg vil gjerne bevare minner, og gjerne ha det fysisk også. Ikke bare inni huet mitt. Det pinnsvinet der, det fant jeg på vei til jobben. Jeg tenkte, skal jeg ta det med meg på jobben? Det gjorde jeg ikke. Det er like analog som den gamle Forden der ute, fra 1948. Jeg er vel den siste mohikaner, da, for å si det sånn. Her blir jeg antageligvis boende til jeg blir bært ut med beina føre. Jeg ler. Da må jeg le litt av dette.